Hei, og velkommen til Tech Talks Gen AI Edition. AI overalt. Det i media, det i hjemmene våre, det i samfunnet, og nå også på jobben. Men hva betyr det egentlig? Hvordan vil dette påvirke oss? Hva trenger jeg å vite, og hvordan skal jeg komme i gang? Alt dette her går veldig fort, og det forvirrende. Jeg klarer i hvert fall ikke å henge med, så derfor har jeg invitert eksperter her i dag til å snakke om dette og bli klokere på det sammen med dere.